Jeg vet ikke, faktisk. Da det kribler i magen, og jeg skjelver i hele kroppen da. Dette her blir den første gangen jeg har aldri opptrådt for så mange mennesker eller dommere. Det må jo være noe som er dødsfint å beskytte meg. Hei! Hei! Hva heter du for noe? Sander. Du heter Sander, ja. Og er hvor gammel er? 11. Du ser opp til å gjøre noe med Michael Jackson. Du er fascinert av han, sant? Ja. Hei, Bia! Sander. Jeg håper han er flink, da. Jeg tror ikke han er det.